Gott kvöld allsomul. Góa Ólasøku. Hjärtliga välkomna till dessa löte framför Ebenezer och trapporna här. Vi för att synja en sang samman. Blöjene, sangblöjene vill ha döjt ut i mitteldikon. Finner jag omkring som behöver ett blä. Och vi för att börja via synja nummer 13 i blänån. Sövna simer om Jesus. Det var nummer 13. Jag finner hjärtliga välkommen och goda Ólasøku. Vi får här en löte samman här för vi får synge om Herren. Vi får att fortälla om vad Jesus har gjort i åkara liv. Och det ska vara åkara inskje. Ett tid östen vara en pastor att ta tillvärlden som Jesus inskjer. Att han eller tisla vara samman vid honom. Det är en söva i Marskos. För Jesus är samma vid lärsvännen jag säger. Och han spyr lärsvännen. Hver säger följtje med vera? Och han fick emisk svär. Johannes döparen, Elias profeter eller några andra profeter. Och så spyr han Petor. Hver säger to med vera? Och Petor svärar. Du är Kristus, Messias, Son av Guds. Och hända spurningen,
Hesten skal standa åpen til tøyne kvöld. Gosse sværa tu, spurningin. Kvön sier tu, Jesus, vera. Men vi kunne jo løyta etter hvor Jesus er. Vi løyta etter frelsene. Og vi leser i østene at spurningin er kvæt skal jeg gjera for at jeg kan være frelstor. Og sværa er så einfalt. Trygg på Herren Jesus Kristus, så skal du være frelstor. Du menneskesåneren er kommet og leide etter tøy. Han er kommet og leide etter mer. Han er kommet og leide etter tær. Han er kommet og leide etter den personen som føler seg fortapt han. Og han ønsker å frelse den. Det var en tøy i min liv i Kjølvård. Hver jeg gjør det imist, og akkurat, så var jeg bedre avgjørst. Hette var jeg da jeg var teenager. Men det er tøyene, hver jeg ikke følte til at jeg kjente Jesus, så kjente han vel med, og jeg følte vel at han heier akkurat alt av fire, akkurat avvirskende på innen livet. Så jeg er i hørstommen, akkurat som tid her var, hørst om Jesus, men kanskje ikke tid til æven. Jeg følte han troen. Og det gav å hente vær at han troen som jeg heier, og at Jesus søkte meg opp, gjør det at jeg kunne bli frelster. Så at Jesus sier jo vi han, jeg er veveren, jeg er sannleggen, og jeg er løyve. Han er ikke en pastor av tøyne liv. Han er ikke det at det er en kvult til som kanskje løyter etter en kvult. Og dette er innbjøringen. Kom i her alltid som strevast og hava tungt å bære. Jeg skal gjøre til en kvult. Og jeg kan ha sånn å si at jeg er ferdig til sånker hvert kvult. Og her er jeg fri. Og også mine løyve som er ivist størlige i, jamen så kan jeg legge deg framfor Herren og vite at han sværer spurningen for meg. Ikke alltid som jeg vil til verden, men han sværer den. Og dette er vånen. Og dette er vånen. At han er for en borster, at gjør jeg mer plass til røyer. Jeg skal ikke være her vi over, det skulle tid heller ikke. Men jeg har vunnet fulla visse om at her han tog at han har hettet løyve. Her herren er færre borster og gjørst mer et plass til røyer. Og han kommer atter og han skal teka med tilsyn. Og dette er akkurat innskyld for tikkun øysene at tikkun er pastor av ødlun hesen. For jeg vet prøyset henne navnet. Vi takker deg for at vi kunne heva hesa løte og i så gav hun omkvarve. Vi ser noen folk som kommer at lusta etter hver to hever jeg sier til dere. For jeg sikner løtene, åpner øyre dere, så vi høyre, åpner hjertet så vi kunne ta imot. For jeg vil ikke ha salen være frelstere her i kveld. Og vi ber om at du vil gjøre det en verløs. Amen. Svein i presker kommer til å synge fire åpne kveld. Og vi får nu å synge sang nummer 12 i sangplanen. Sang nummer 12. Yeah. We are going to sing in this little note that we have number 12. Number 12. Lufsela vissa Jesus imuin. Thank you.
Ja, god kvöld öll. Jeg har en enskan sang her kvöld som jeg skal greie sende fra at han var. Han er vår tala så nok til moin og en av tog. Og til en sanger som jeg hørte Johnny Cash synsja, som passar akkurat til mitt egna liv og mine søve, som jeg skal komme sindra av eisene ut fra skriftene, om jeg løte. I couldn't manage the problem I brought on myself, and it just made it worse when I laid them on somebody else. So I finally surrendered, it all brought down in despair. I cried out for help and I felt a warm comfort there, and I came to believe in a power much higher than I came to believe that I needed help to get by. In childlike faith I gave in and gave him a try. I came to believe in a power much higher than I. Nothing to work out when I handle it all on my own, and each time I failed it made me feel twice as alone. Then I thought, Lord, there must be a surer and easier way, for it just cannot be that a man should lose hope every day. And I came to believe in a power much higher than I came to believe that I needed help to get by. In childlike faith I gave in and gave him a try. I came to believe in a power much higher than I came to believe in a power much higher than I. Ja, man då löva klappa ut och möte. Låt oss få löva och kom. Ja, ja. Jeg halte at jeg nægge klappe om til går, at komme til trygg av en kraft som Jesus sjølvor vittnar om, at honom givet alt valgt i himmelen og av jord. Og det skal være min vittnesborger at til hans kraft som ble min hjelp. Jesus sanker handler om at jeg drar troblager av meg sjølvan, akkurat som jeg har prøvd, og så begynte jeg å lette det iver og hinne, og alt ble verre. Til jeg egnet vær så nyelig at jeg gret, og jeg kjente en uke av hjelp komme til meg, og så vittnar sangskriveren at han kom til trygg, og en kraft hekkere enn han selv var, og han sa at hun tørva i hjelp. Akkurat såleis min vittnesborger. Det er stendig skriva i skriftene at fruskon tørvar ikkje lakna, men sjukon. Hvordan er våre tjatt her som lortar her av Ólasøke? Hev du negrandu sett jeg ut i tilstanden at tær tørvar harran innut ut loiv
för jag kommer hem i dörterna. Jag också har läsa några vers i Esaias. Ta Esaias vid Katlavor och flytta där kanske här i Mibbojon i kvöld. Några tankar. Esaias, han säger här att vaj mer till er ute vid mer, tog er med vår vid åren och vörren, och i byggve mitt och i folke vid åren och vörren. Och nu har vi ej i mojne sig konton, herran god, her skärarna. Till att ha punktet och jag också att nämna här, hevur tú nægrand og sett þessa stóru kontrastina at vera eitt menneska hvers lótur at vera ein syndar. Skriftan segir at öll hafa synda og tæma fattast dörd gods. Og svo enda veldiga mótsögnun ella hver hefði hér verið sett upp móti at hefa segja harran og ta munor og så verið leitt til altare her i Esaias 6. Flest alle føringar kjenna søvna om hendingina uti av Golgata krossi som ver altar gods. Her og Jesus Kristus blev offravor fyrir syndor alls heimsins. Allar syndur, tøynar og møynar, finnje dómsøyn uti á Golgata krossi. Tøy kongu standi her og í haun, vi som gleði bóskapi at hefa skift stöfu yfir fyrir tøy lífandi góti. Og her ein veldi, veldi hælsan til tøyn som lortar. Ég elskja til útrykja tíkur. Bött fyrir syndtöjna og skyldtöjn bortur. Hattur hälsan frá góti og i himli til tøjn. Et bött fyrir syndtöjna og skyldtöjn bortur. Góa vinur som lortar, grúpa til her i tryggf, teka til tiltöjn, takka góti et bött fyrir tøjna synd og skyldtöjn bortur. Om du teker mot det, hessar det veldige gave fra Herren som eide Jesus. Det er stendig skriva at så mange som tog imot i honom gav han måtte at kallast bøtten gods. Og her atra et standpunkt i løyvene. Fyrsta standpunkt var at søtja at ein tørva god, og søjan nummer 2, at søtja at bøtten fyrir skiltøyna, og søjan nummer 3, nu standtokur her, yfir fyrir góti i kvöld. Ikki yfir fyrir hvern öru, og kunni ikki frelsa hvern annan. Og standa yfir fyrir góti i kvöld, og kunna teka og imóti frelse góts som ein gava, ein nái gava, som ein personur som eiti Jesus. Måtti Herrun valsigna tíkon i kvöld, vujari, til at støkka á som digger og i praksis støkka í her. Støkka á og til den innara lov i eisne hessa løte og til kan få kontakt við Herran akkurat her som du stendur. Til flere vittnesporar om að føringar blinde frelstor mitt og i gongugödni her og utemöt. Må Herran vald signa dig og enn góa ólasöke i Jesu navn. Amen. Takk fyrir Svein, vi fer að høyra Svein aftur om hann útla løtu, men leta okkur í fela syngja en sangatræt, og það skal vera, og hjarta og hinn sonen elskar, og til nummer 9 í sangblæmum. Og om ditt ég finnst nægða sangblæ, prøv og gengja sindi rundt og finni jónkran, her skulda við flöyri og dælt nægða blöð út. Nummer 9. Thank you.
9. Oh, sorry. Number 9. Vi får höra Svein Sinjan sanga trät. Och att nåt här tar Jimmy Jan Hartley här var en vittnesbörd till oss. Ja, tack ska vi ha sanger om hur just det. Jag ska bruka 15 sekund att fortälla dig om ett god arbete och utebörd. Och var det lättare byggt i färgen och i sanget av Sanchon som Chris Kristoffersson hei skriva. Og en av tog at han så kommer han med vår tilmån og våre smirle. Han har ikke å drekke seg mot å komme tilmån. Og så sier han at jeg sa meg så ringer han at jeg skammer i stedet å komme og utemøte. Takk at du ikke gjør at du er her. Følg deg vel, hjertet jeg velkommen. Men så sier han at du sang at han sang sånn, så får han ikke frem mellom herren om jeg og i mine hjerte. At han fyrer hus av Edgenar. Stort att han har fått ta med Auron härifrån. Det var gott att veta att Harron har mött honom. Kom nu, Ragol. Och just det har det kvät i vår kört är du sikna i så mörda frileis och sal. Og just det, jeg som levde et løy, kjenslo leist bort fra tær, og tann mi og tann mal. Hjalt mer nu Jesus, du vei gurir, du veis donsi gott bur og mer. Men du evor frelst med, vi viss ut av veite, og i atle, vi tryggt inn at her. Lai meg god, du i mord innskje nu, at du eia skal alt, te av rødt om er tøyt. Gjør meg kraft
til at bera ein rött som kan tala om til det som alt gjør det nøyt. Hjalp mer nu Jesus, du vei kur i det, du vei stå ikke godt kur i mer. Men du vår frelst med, vi beså ta vaide o e atle betrikt in atar sin jag vi harst kom ein vera tre nile o jalt mer nu Jesus tu vai kurire te u vai sto ti got puro i mer men tu e vi vet så det var i det og i atle med tryggt i nætter og i atle med tryggt i nætter. Det er dejligt at se så mange her i aften. Det er dejligt vejr, og vi har meget godt i vente her i Olavsøkken. Svein, som har sunget for os i aften, han havde et indlæg i går på Facebook, hvor han skrev, hvem der talte i aften, og kom med vidnesbyrd. Og den første, det var Otmar Fæø. Og så skrev han Jan Hartlej, en derne, som er vuhr lunch. Det er faktisk 51 år. Jeg er født i Aarhus. Den ældste af tre brødre. Og mine forældre, de var på det tidspunkt, sådan, man var fri. Man måtte selv vælge, hvis man havde et eller andet. Og specielt religiøst. Vi blev døbt alle tre. Men vi måtte selv tage stilling til, om vi ville konfirmeres, når vi kom til den tid. Og jeg er faktisk den eneste af de tre, som blev konfirmeret. Og det mest fantastiske, det er, at min mellemste bror har giftet sig med en datter til en, der har skrevet tonsvis af intermissionske bøger. Så de har altså levet sammen i 50 år eller sådan noget stil. Jeg kom til Færøen for at aftjene min værnepligt i, ja, faktisk lige nøjagtigt den 30. august i 67. Og jeg tænkte, hvor i alverdens rige lande er der kommet hen. Vi blev sat op i en bedst fort, og så kørte vi igennem Torshavn. Og dengang, der havde brugt spismand, sag og hørte de læsevis. Og vi tænkte, hvad i alverden er vi kommet hertil? Men det kom man så over. Meningen var så, når jeg aftjente min værnepligt på radarstationen, jeg havde en uddannelse som engelsk korrespondent, og alt foregik på engelsk deroppe. Vi kommunikerede med en base, der var i Skotland. Og så blev jeg selvfølgelig forelsket i samme år 67, som jeg kom op og blev gift i marts i 68. Og så blev jeg selvfølgelig hængende. Og da min kontrakt var færdigt op, så prøvede vi at flytte ned til Danmark for at se, om hun trivedes, men det gjorde hun så overhovedet ikke. Bare hun hørte sådan et i radio referat fra Olavsøkken, det var nok til at... Og da vi vendte hjem igen, der fik vi os en, kan man sige, en ny venskabskreds. Vi har været væk i 3 år. Og den venskabskreds, den knytter sig faktisk alt til samkommende ebonæser. Den første, vi løb ind i, det var Jakob Potter Harberg og Elsebeth. Og så kom Ejler og Beinte Jakobsen til, og andre ind til mor. Og og jeg følte mig mere og mere tiltrukket af samkommende, og begyndte at gå flise, så vi har gået i kirke, så begyndte jeg så at gå her i samkommen.
Også fordi de, Ekman Potler, han var fantastisk til at få folk ind. Han kunne, det var han rigtig god til. Når man så først var kommet ind og fandt ud af, hvad man havde her, så kunne man ikke lade være med at holde op. Altså, man kunne ikke holde op. I oktober 1985, den 25. august, der var jeg ombord på Kronborg. Vi var kommet syd om Island og skulle op på noget prøvefiskeskab efter makrel ud fra Nordgrønland. Og vi havde faktisk orkan fra vi rundede hjørnet af Island forneden. Det var oktober måned, og jeg havde fødselsdag den 17. oktober. Men vi havde orkan imod os hele vejen op igennem Grønlandsstrædet. Det var håbløst at fisk. Jeg tror, vi fik foretaget et kast på et eller andet tidspunkt. Men alt var det håbløst. Så fandt Ejder ud af at gå ind til Akmax og ligge i håb om, at vejret det blev bedre. Men da vi har ligget der i halvanden døgn, så siger han, at nej, han turde ikke lade den ligge, fordi man kunne risikere det hele fryse til. Isen var ved at fryse til i Akmax og ligge. Så da vi gik udenfor, der var vejret akkurat det samme. Mandskab bestilte ikke andet end at hugge is på vej og alt muligt andet. Altså. Men så kom han med en idé. Det var at holde møde ombord, midt i det hele. Og det gjorde vi så. Og på det møde, der blev jeg simpelthen altså frelst. Der var slet ingen diskussion. Altså. Jeg har aldrig i mit liv været så lykkelig som akkurat den dag. Og vi lagde os ind på knæ ind i hans kahyt og bad sammen. Og næste morgen, man tror det faktisk er løgn, det viser, hvilken magt Gud har. Næste morgen, da vi stod op, der var der fuldstændig vindstille. Simpelthen. Ingen isbjerg på vej til at drive ind i, og sådan noget som helst. Så blev jeg først døbt i Ebenezer i marts 2010. Og den dag, der opførte jeg mig sikkert som... Jeg opførte mig i hvert fald, som de andre ikke gjorde, dem der plejer at blive døbt. For jeg var simpelthen så glad, at jeg styrtede hen til podiet for at sige, at hvor glad jeg var. Så simpelthen, det var så fantastisk en oplevelse. Og den havde jeg levet i lige siden. Ejler sagde altid, at den tur, det var hans livs bedste tur. Fordi han fik én sjæl, det var altså min. Altså. Og så 1500 kilo makrel, der var ikke noget andet, det var det eneste. Han har vist mig hele vejen igennem, at han holder hånden over mig, og det gør han stadigvæk. Jeg fik konstateret ved årsskiftet 17-18, fik jeg konstateret lungekræft, og det er ikke lige sagen. Det halvt års med kemo og stråler, så viste det sig 18. juni samme år i 18, at der var det væk. Og det er tre år siden. Der ikke viser noget som helst siden. Han holder hånden over mig på alle måder og leder og kanter. Og man kan ikke sige andet end tak til. Og jeg vil gerne slutte med et citat af Johannes kapitel 3, vers 3-5. Jesus svarede, sandelig, sandelig siger dig, den, der ikke bliver født på ny, kan ikke se Guds rige. Den, der ikke bliver født af vand og ånd, kan ikke komme ind i Guds rige. Ja, tak for det, Jan. Det har været godt. Personlige vittnesbordet til det største. Og i det personlige vittnesbordet om frelsene og Jesus Kristus. Det er det som er så vidt innskja, at du skal øya. Vi får synge sang nu nummer 5, og hans sangen er det imensk om Alon. Så vi synge han nu av enskon, og av danskon eller norskon, hva det kan være her, og av østlenskon og så, av søyan i aførskon, og at han har fått høyre en annan vittnesbord, og det er fra Frøytjer Mortensen. Kom, let oss synge vi i virkelig av fullt og hjertet, vi som elsker Herren. Ja, så fyllt, ja. Ja, ja, jeg skal si at det er enskund så fyllt, og jeg skal synge engst. Number 5, Amazing Grace.
Ja. Jeg vil også gjerne vittne her i kveld at jeg kjenner Herren Jesus. Og jeg vil si at han en underfull viner, frelsere og hyre. Jeg kommer kjenne han da jeg var alt. Og han hever vært meg så trofaste. Og han det en. Og til han njøtas, kunne njøta samfunnet vi han kvendte, vel sikna som han fyrtjøk med livet her. Og jeg ville så engst at det alt sånne som her kunne kjent han. Han den beste vinneren som jeg øyne. Jeg kan ta seg ved han om alt, bokstavlig alt. Det så størst i. Og jeg kommer også om Noah Ørsk til søvnene som jeg har fortalt nekvar ferie i søndagsskolen om midten av det. Og vi kjenner at søvnene at Gud tok det ned av himmelen og han sa menneskene hvordan hun var blevet spilt. Og hvordan i menneskene hjertens troen menneskens vær bærer ild atlan dagen. Og Gud engrer at han skattet. Det valgte hun noen sorg i hjertene. Og han gjør det av at han ville sende en vattler. Og Noah han fann nøye for egen herrens. Han og hans familie, det var bare 8 folk, det ble bjerget. Noah, han var prædikere rettvisner. Han rønte at han var livet av bygget Ørstena som bodde i byen bygd. Han rønte at avhøret folket om at det får å komme vattflow, og rønti av nøya det å komme vi inn i Ørstena. Men det lurte jo ikke etter henne. Du tei hadde så nek om å være vi at livet løyve. Og da stendte til Lukas at av døven menneske sånn er ens, da skal det være anså av døven nøya. Tei åtte og drukke, giftost og våre bortegift. Et til tann dagen Noah for inn i Ørstena. Flåen kom og tog deg öll. Men Gud innskjer ikke at nækar skal fortæpast, men at öll skulle omvenda seg og liva. Toi sendte han sånn som er han Jesus Kristus nyer her, og hans er misjon vær at dødja fyrir alla hemsen sind. Fyrir að bjarga okkum frá fortapelsen. Og einaste vefur að blúfa bjarga var til við trygg á Herran Jesus Kristus og du skalt vera frelstig. Eri dittnar, segir Jesus, tann som fyrir inndjögnum með verur frelstur. Ekki underfullt. Og við kjenna það öll. Við vita öll har hørt opp etne i skolen og i kyrkene og alle stene at Jesus han ble føtter og han ble krossfester deier og gjæraver nye ferd til helger tre av deg stien opp fra deion ferd til himmels sitte ved høyre hånd Guds fægir sinns alvalda, hian er han kjemur að döma lífandi og deg. Við vita þær að ein dag svo kjemur Jesus atr. Vinnur som erstir kvöld, erstu til ræjar að möta honum ta han kjemur. Við þú hugsa um að það spurningin. Til nú du mást gera þetta til ræjar. Þú ta han kjemur, þá verða svo knapplegt að það virði tói að senda út avvering. Du får ikke tøy at vende videre. Du måst gjøre det nå. Gåve vinner. Takk, jeg sa, alvorlig avgjør i kveld,
at du teker imot Jesus, råpa til han og si, grøm meg, Herre, så veri jeg grøttor. Frels meg, så veri jeg frelstor. Kom til hans herre kveld. Amen. Ja, takk for frugger at det var en god vittnesborer om Jesus. Og til det her heller snurrer om, til en bjerging av Jesus. Og Svein Preskære som har glett av henne kveld vi, som sannsje fra Sintjan Sankatræt nå, og så gjerne fra Helge Mortensen med over frugger, at enda vi en år her i kveld. Det er at glede kun i vi til ham, og en og hver kattelige herren som frelster oss. Ja, heter en sanger som eitår Moi Mauer, som jeg synes ikke kjent år, Alex Berensen sanger, Søyne Tøy, og heter han skriver om hos mamma Søyn, som nu eisende mamma Rekol, har fortalt honom om Jesus og det som får fram av Golgata för i hand. Och heter Jakob Berensen som synker samma med er. Tegår, prova lusta gott efter åren och han är så klockaklar och evangelist att det är inte att jag har fel av att allt är just för det tio och ägsta för mig nu och lusta. Minnest jeg som lå ut og la vi sångar stå og i maur saman vi mer la og bær ja Jesus vera vi mer som jeg elskar jeg med lærde tjeva honom Aina tøn, synger vi hvis ikke du, ja. Løyt, glede, fri, uri, foa. Av et løyv, en fær, som takka vi. Ein drekkur her, du aldrin tister meira. Og i maur lærde med han bæra til. Hon seier at Jesus støye fyre mer og Golgata han døye fyre mer han elskar mer dog atla heimse synd og synd vers lien spøyntu sardur fyre mer løyt, glede, fri, uri, foa. Av et løyv, en fær, som takka vi. Ein drekkur her, og aldrin tister meira. Og en mor lærde med han, bæra til og maur lærde med han bæra til la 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 da da Det är en stor glädje att kunna stanna här i dag.
Och det som jag huxar om att ta fram till er ett år ur Johannes evangelie kapitel 8 och vers 14. Det ständes så där snar år över halt och tog bosta med lockara fotler av nåje och sannlega. Vi såg dörd hansara, dörd som hana, vi einborren soner hever fra fejre sønnen. Her så jeg vet at Johannes, han viser av Jesus som åre. Åre var holdt. Johannes, han for omgang tog inn og sier og forklarer okkon fra føyingsene. Vi sutja, tja Johannes, sutja vid unga kruppe. Vi sutja unga englar som tilbyr han. Vi sutja heldre unga Maria. Og vi sutja heldre unga Josef. Men han kommer så last när inn og gjør det her. Åre var holdt og tog bosta mittelnokkara. Fotler av nøye og sannleika. Vi så dørt hans herre, dørt som henne og i einborren sønner hever fra feiersøgnen. Og som vi begynte vi i kvöld, så ble det nevnt hver hesen. Og Johannes han fer langer atter enn nekkar annar. Så han begynner sitt evangelie vi å si, og i opphavet hver året. Det vil si han fer så lengt atter, som vi opphavet hver året, og året vær så gode, og året vær god. Det vil si at åren næka vær, så vær han, Herren Jesus. Og takk leir okkun å kunne stande her i kvöld, og presentera Herren Jesus fyrt her. Det er så løsner, at om vi halda til, at vi skal liva alle ræver, så tekar vi alvorlige feil. Vi sykja til at hver eneste dag så færa okkar jaunlykar og vera lagtur i mold som det vil sjunge. Og tog er det så områdende at vi tekar hendansborningen i største alvara. Hver skal jeg vera i avleggene? Du slipper ikke utanom at tekene avgjer. Du måst tekene avgjer. Anten fire eller mot. Og tek er det som vi vil heite av til i kvöld. Tek imot herren om andre det blir for sent. Vi skal nå be sammen. Vi skal lykke å nevne at i andre kvöld klokka nødje vil møte her atter. Det er noen be sammen. Herre, vi takkar til her fyrir jesu løtna. Vi takkar til her fyrir at finne løyve til ena fyrir enn at bo hese gode tøyender utleføringar. Vi ber deg om at om det skulle være onker som enn ikke kjenner til at hese personeren vikommande må komme til tøyende kvöld. Da ber vi deg om, Herre. Takkar til her fyrir løtna og i Jesu navnet. Amen. Det här ska vara åkare bön, åkare inskje, att hese Jesus, Guds sonner, ska vara en större pastor av tryn och löyve. Och att vi som frugor säger, hese vinaren som fylltes vid åkon, att han må vara vid åkon. Vi får nu att synka sista sanken till nummer 20 sangplanen, som heter Väl Jesus nu i livsens fökre ungdomsmeje. Og nylig blir vi vel vinen bästa. That's number 10 in the leaflet. Thank you.
så tackar vi för i kvällens lötna. Och här är ankerbroken, prata här så